Leksjon 1. Tidlig intervensjon i hagearbeid. Jeg har tenkt på hagen vår i det siste. Det hjelper virkelig å fange skadedyr tidlig før de forårsaker skade. Absolutt. Tidlig oppdagelse kan spare oss for mye trøbbel senere. Hvilke tegn ser du vanligvis etter når du sjekker plantene? Jeg sjekker etter uvanlige flekker på bladene eller tegn på visning. Det er en smart tilnærming. Jeg pleier å se etter insekter som gjemmer seg under bladene. Ja. Disse små skapningene kan skape kaos hvis vi ikke legger merke til dem. Har du funnet noen effektive metoder for skadedyrbekjempelse? Jeg foretrekker å bruke naturmidler, som nemoolje. Det er trygt for plantene. Det høres effektivt ut. Jeg har hørt at hvitløksspray også kan avskrekke skadedyr. Det kan det. I tillegg er det enkelt å lage hjemme. Jeg liker ideen om å holde hagen vår fri for kjemikalier. Jeg også. Det er bedre for miljøet og helsen vår. Hva med fellesplanting? Jeg har lest at det kan hjelpe med skadedyrbekjempelse. Ja. Enkelte planter kan avvise skadedyr naturlig når de planter sammen. Det er fascinerende. Jeg burde undersøke hvilke planter som fungerer godt sammen. La oss prøve noen metoder denne sesongen og se hva som fungerer best. Her gjelder det å holde hagen vår sunn og blomstrende. Leksjon 2. Kunsten å rydde opp. Jeg føler meg fornøyd. Først ryddet jeg ut alle utgåtte og unødvendige ting. Det er en fantastisk start. Det er utrolig hvor mye plass det skaper. Det er det virkelig. Jeg ble overrasket over hvor mange utgåtte produkter jeg fant. Det skjer med alle. Vi glemmer ofte hva vi har lagret bort. Nettopp. Nå ser hyllene mye renere og mer organisert ut. Du burde være stolt. Rydding kan være en krevende oppgave. Takk. Hva med deg? Hvordan går det med oppryddinga? Jeg gjør fremskritt. Jeg sorterte klærne mine og donerte flere ting. Det er flott. Det føles godt å kvitte seg med ting vi ikke bruker. Ja. Og det gir plass til nye ting vi virkelig elsker. Har du funnet noe overraskende i skapet ditt? Det gjorde jeg. Jeg fant en kjole jeg hadde glemt. Den passer fortsatt perfekt. Det var en hyggelig overraskelse. Det er som å handle i sin egen garderobe. Nettopp. Jeg føler at jeg har et nytt antrekk uten å bruke penger. Her skal man rydde opp og oppdage skjulte skatter. Leksjon 3. Den forferdelige løperen. Jeg hørte om løpet forrige helg. For en katastrofe det var. Ja, virkelig. Jeg kan ikke tro at noen snublet i sine egne skolisser. Det er en klassisk tabbe. Det må ha vært et skikkelig syn. Tenk deg publikums reaksjon. De må ha ledd høyt. Absolutt. Det er ikke hver dag man ser noen med ansiktet plantet på banen. Det høres ut som en scene fra en komediefilm, ikke sant?
Ja, og jeg lurer på hva som foregikk i løperens hode. Kanskje jeg burde ha dobbeltknyttet skoene mine? Eller kanskje, jeg skal vinne dette løpet etter en kjapp lur. Det forklarer vel den trege starten? En lur før et løp? Genialt! For en strategi. Men hva med de andre syklistene? De må ha vært forvirret. Er dette en del av oppvarmingen? Nettopp. Jeg kan se for meg at de dukker unna den fallende løperen som om det var en lek. Et spill der man skal unngå hindringene, kanskje? Nettopp. Det er en ny sport i seg selv. Jeg lurer på om noen prøvde å hjelpe den fallende løperen. Jeg mistenker at de fleste bare fortsatte å løpe. De sterkeste overlever. Så nådeløst. Men det er vanskelig å hjelpe når man løper for livet. Sant. Og hva om løperen bare reiste seg og fortsatte? Det ville være det ultimate comebacket. Jeg snublet, men jeg er fortsatt her. Det er en ånd jeg beundrer. Gi aldri opp, selv ikke på bakken. Det handler om utholdenhet, selv om du ser latterlig ut. Nettopp. Enhver stor idrettsutøver har sine pinlige øyeblikk, ikke sant? Ja visst. Det gir gode historier senere. Og denne vil bli fortalt i årene som kommer, det er jeg sikker på. Ja. Husker du løperen som snublet og ble en legende? Det ligger en lærdom i hvert snubling, sier de. Ja, ja. Kanskje vi alle burde ta en tur litt oftere? Så lenge det ikke er på banen, er jeg helt for det. Enig. La oss overlate trippingen til fagfolkene. Klokt valg. Hvor er kaffen min nå? Jeg trenger drivstoff til neste løpetur. Drivstoff er viktig, spesielt hvis du planlegger å spurte til kaféen. Vel, jeg må øve på løpeferdighetene mine bare i tilfelle. Du vet aldri når du kanskje må unngå en hindring. Eller snubler over din egen entusiasme. Leksjon 4. Gleden ved å undervise. Det er ganske morsomt hvor mange spørsmål studentene kan stille i løpet av en time. Det er faktisk som et quizspill. De klarer alltid å overraske oss. Jeg lurer noen ganger på om de har forberedt en hemmelig liste med spørsmål. Det ville forklare tilfeldigheten i noen spørsmål. For eksempel, hvorfor spør de om historien til smørbrød? Og det beryktede spørsmålet om smørbrød. Det ser ut til å være en favoritt blant studentene. Kanskje de tror det vil forbedre deres kulinariske ferdigheter. Eller kanskje de mener det er avgjørende for å bestå eksamen. Det hadde virkelig vært et interessant eksamensspørsmål. Forklar betydningen av smørbrødet i det moderne samfunnet. Jeg kan allerede forestille meg de kreative svarene. Noen vil kanskje hevde at det er et symbol på frihet. Andre kan si at det representerer enhet, og bringer ulike ingredienser sammen. Nettopp. Hver elev har et unikt perspektiv, omtrent som smørbrødene sine.
Og det er nettopp det som gjør undervisning så givende. Jeg må si at jeg liker humoren i svarene deres. Humor er en fin måte å engasjere elever på å gjøre læringen morsom. Ja, latter er virkelig den beste læreren. Jeg er enig, og det bidrar til å skape et komfortabelt læringsmiljø. Det er fascinerende hvor mye vi kan lære av dem også. Absolutt. Undervisning går jo begge veier. Og hver gate er full av uventede svinger. Akkurat som samtalene våre. Når vi snakker om det, hva er det mest minneverdige spørsmålet du har fått? Og, det er vanskelig. Jeg hadde en gang en elev som spurte om jeg kunne lære dem å snakke med dyr. Nå, det er et spørsmål verdt å tenke over. Kanskje de en dag vil oppfinne en universell oversetter for det formålet. Jeg gleder meg til den dagen. Inntil da skal vi fortsette våre eventyr innen undervisning. Leksjon 5. Frivillighetseventyr. Jeg var nylig frivillig på et universitet. Det var litt av en opplevelse. Det høres spennende ut. Hvordan var organisasjonen? Det het Frontier College. Instruktørene gjorde de samme jobbene som lokale lærere. Hvordan fungerte det, egentlig? Følte du deg effektiv i rollen din? Det gjorde jeg. Det var givende å se elevene forbedre ferdighetene sine. Det må ha vært givende. Hvilke aldersgrupper jobbet du med? Jeg jobbet primært med voksne elever. De var ivrige etter å lære. Det er fantastisk. Hvilke fag underviste du dem i? Jeg underviste i engelsk og grunnleggende datakunnskaper. Det var en ganske stor utfordring. Jeg kan tenke meg det. Møtte du på noen vanskeligheter mens du underviste? Absolutt. Noen elever nølte med å si ifra i starten. Hvordan oppmuntret du dem til å delta mer? Jeg brukte spill og gruppediskusjoner. Det lettet opp stemningen. Det er en flott strategi. Fikk du noen spesielle bånd med elevene dine? Ja, det gjorde jeg. De delte historiene sine, og det skapte et bånd. Det varmer hjertene dine. Hva var din favorittdel av opplevelsen? Å se selvtilliten deres vokse var høydepunktet for meg. Det kan jeg forstå. Det er inspirerende å være vitne til personlig vekst. Ja, virkelig. Jeg lærte like mye av dem som de gjorde av meg. Det er jo det fine med undervisning, ikke sant? Absolutt. Det er en toveisgate fylt med læring og latter. Leksjon 6. Styrketreningsspill. Driver du også med noe styrketrening? Ja, jeg trener litt vekter etter kondisjonstreningene mine. Det høres ganske intenst ut. Hvordan havnet du i det? Jeg ville bygge opp utholdenheten min og selvfølgelig imponere vennene mine. Imponerende. Løfter du tunge vekter? Jeg foretrekker lettere vekter med flere repetisjoner. Det holder ting interessant.
Interessant valg. Jeg pleier å velge de tyngre tingene. Så du liker utfordringen med å løfte en liten bil, ikke sant? Vel, kanskje ikke en bil, men jeg liker å presse grensene mine. Jeg kan bare tenke meg det. Bare sørg for at du ikke blir til en superhelt over natten. Hvis jeg gjorde det, ville jeg definitivt tatt på meg en kappe på treningsstudioet. En kappe ville vært et skikkelig moteuttrykk, det må jeg innrømme. Kanskje jeg kunne starte en ny trend. Superhelter løfter også. Det ville definitivt vekke oppmerksomhet. Jeg kan se overskriftene nå. Vektløfter blir lokal legende. Og jeg ville være din største fan og heiet på deg fra sidelinjen. Jeg setter pris på støtten din. Du kunne vært min personlige heiagjeng. Da måtte jeg øve på jubelropene mine. Løft det høyt, la det fly. Det var et fengende heiarop. Jeg løfter kanskje tyngre for å imponere deg. Det er ånden. Bare husk å teie ut etterpå. Tauing? Er ikke det for piser? Ikke i det hele tatt. Det holder musklene glade og klare for action. Jeg skal følge rådet ditt. En glad muskel er en sterk muskel. Leksjon 7. Forstå magesvakhet. Har du noen gang lurt på hvorfor noen har den merkelige kulen i magen? Ja, jeg har sett det. Det virker ganske vanlig. Hva forårsaker det? Det kan skyldes svakhet i muskellagene i magen. Det høres spennende ut. Hvordan oppstår denne svakheten? Noen ganger skjer det etter graviditet eller betydelig vekttap. Jeg skjønner. Så musklene klarer ikke å holde alt på plass? Nettopp. Dette gjør at tarmene kan presse seg fremover i åpningen. Det høres ubehagelig ut. Finnes det øvelser som kan hjelpe med dette? Ja, det finnes. Styrkeøvelser kan støtte bukveggen. Interessant. Hvilke typer øvelser vil du anbefale? Øvelser som planker og beinløft er ganske gunstige. Jeg har hørt om planker. De virker utfordrende. Hvor lenge bør man holde dem? Å sikte på 30 sekunder til 1 minutt er en god start. Det er håndterbart. Hva med beinhevinger? Er de enkle? De kan være tøffe i starten, men de retter seg egentlig mot nedre del av magen. Jeg må prøve dem. Noen tips for nybegynnere? Start sakte og fokuser på formen for å unngå skader. Det høres klokt ut. Bør man konsultere en lege før man starter? Ja, spesielt hvis det finnes noen preeksisterende tilstander. Jeg setter pris på rådet ditt. Det er godt å vite at det finnes måter å forbedre styrken på. Absolutt. Med konsistens kan man se flotte resultater. Jeg gleder meg til å starte treningsreisen min. Takk for oppmuntringen. Bare hyggelig.
La oss motivere hverandre underveis. Leksjon 8. Reisefortellinger. Flyreisen min gikk knirkefritt, og bagasjen min kom raskt. Det var en lettelse. Fant du transporten din lett? Ja, jeg fant en skitelbuss rett utenfor terminalen. Utmerket. De skitelbussene kan være ganske vanskelige noen ganger. Ja, det er sant. Jeg ventet en gang i en time på en skitelbuss som aldri kom. Å nei, det hørtes frustrerende ut. Hva gjorde du? Jeg endte opp med å ta en taxi, noe som kostet en formue. Det er vel prisen for bekvemmelighet, antar jeg. Sant. Jeg lærte leksa mi. Sjekk alltid rutetabellen for skitelbuss. En klok avgjørelse. Likte du flyturen ellers? Ja, underholdningen ombord var overraskende bra. Hva så du? En romantisk komedie, kanskje? Nei, jeg så en dokumentar om osteproduksjon. Ost? Det var et interessant valg. Jeg trodde det ville være litt klisjéfylt, men det var ganske fascinerende. Jeg kan se hvordan osteproduksjon kan være fengslende. De viste hvordan ost eldes og utvikler smaker. Det høres herlig ut. Jeg må kanskje se det selv. Jeg anbefaler det på det sterkeste. Jeg ble sulten av det. En dokumentar som vekker appetitten. Det er imponerende. Nettopp. Jeg hadde lyst på et ostefat på slutten av flyturen. Det er en luksus jeg kan sette pris på. Kanskje vi burde feire ankomsten din med et ostefat senere? Det høres ut som en strålende idé. Ost og godt selskap passer perfekt sammen. Jeg er enig. La oss gjøre det til en tradisjon hver gang du besøker oss. Leksjon 9. Den sene ankomsten. Hei. Jeg mottok nettopp meldingen din. Kommer du virkelig for sent i kveld? Ja, det er jeg redd for. Jeg sitter fast i trafikken. Er det greit? Selvfølgelig. Trafikken kan være ganske uforutsigbar. Jeg setter pris på din forståelse. Jeg skal prøve å skynde meg. Ingen grunn til å forhaste seg. Sikkerhet først, tross alt. Takk. Jeg skal kjøre forsiktig, selv om jeg er ivrig etter å se filmen. Hvilken film gleder du deg mest til? Jeg gleder meg veldig til den nye komedien. Jeg har hørt at den er hysterisk morsom. Jeg har hørt mye bra om den også. Har du en favorittskuespiller i den? Ja. Hovedrolleinnehaveren får meg alltid til å le. Timingen hans er upåklagelig. Jeg er enig. Jeg synes han kunne lage en morsom handleliste til og med. Det er et talent ikke alle har. Sant nok. Jeg lurer på hvordan han forbereder seg til rollene sine. Kanskje han studerer humorens kunst i timevis. Eller kanskje han bare observerer hverdagssituasjoner.
Det høres ut som en flott tilnærming. Livet er fullt av morsomme øyeblikk. Absolutt. Jeg finner ofte humor i mine daglige rutiner. Meg også. Som når jeg ved et uhell bruker sokker som ikke stemmer overens. Det er en klassisk feil. Jeg har gjort det flere ganger enn jeg kan telle. Det er i hvert fall en flott samtalestarter. Ja, ja. Hva synes du om mine stilige valg? Nettopp. Og så kan du skylde på at du er moteriktig. Det skal jeg huske. Jeg skal omfavne mine umake sokker med stolthet. Og jeg blir med deg. Sammen skal vi starte en ny trend. Trenden med moteriktig forvirret. Nå høres det ut som en hit. Jeg gleder meg nesten ikke til du kommer, selv om det er sent. Leksjon 10. Å holde seg trygg og informert. Å være informert og proaktiv kan hjelpe oss med å beskytte oss selv. Nettopp. Det er viktig å være oppmerksom på omgivelsene våre. Jeg leste nylig en artikkel om personlige sikkerhetstips. Og, hva var noen av tipsene som ble nevnt? Et tips var å alltid stole på magefølelsen. Det er et godt råd. Magefølelsen vår er ofte veldig pålitelig. Ja, og et annet tips var å ha nødkontakter for hånden. Det gir mening. Det kan være betryggende å ha noen å ringe til. Riktig. Og det er lurt å vite de lokale nødnumrene. Jeg er enig. Det kan spare verdifull tid i en krise. I tillegg er det viktig å være oppmerksom på rømningsveier på offentlige steder. Det er et utmerket poeng. Å vite hvordan man raskt kommer seg ut kan være livreddende. Har du noen gang praktisert noen selvforsvarsteknikker? Jeg har tatt noen kurs. De var overraskende styrkende. Jeg kan tenke meg det. Jeg burde bli med deg på et kurs. Det hadde vært gøy. I tillegg skader det aldri å lære nye ferdigheter. Jeg er enig. Og vi kan holde hverandre motiverte. Nettopp. Samarbeid gjør alt enklere og morsommere. Når vi snakker om samarbeid, synes du vi burde starte en sikkerhetsklubb? Det høres ut som en fantastisk idé. Vi kan invitere venner med oss. Vi kunne arrangere regelmessige møter for å diskutere sikkerhetstips. Og kanskje til og med invitere gjesteforelesere. Det ville forbedre læringsopplevelsen. Ja. Sammen kan vi skape et tryggere miljø for alle. Jeg elsker det. La oss gjøre denne klubben til virkelighet. Leksjon 11. Musikalske ambisjoner. Det er fantastisk. Jeg har alltid hatt lyst til å lære å spille et instrument. Seriøst? Hvilket instrument er du interessert i? Jeg har en svakhet for gitar. Den virker så allsidig. Gitaren er et fantastisk valg. Hva tiltrekker deg ved den?
Jeg elsker hvordan den kan brukes i nesten alle musikksjangere. Absolutt. I tillegg er den flott for allsang. Nettopp. Jeg kan allerede se for meg selv rundt et bål, mens jeg klimprer i vei. Det høres herlig ut. Har du noen gang prøvd å spille? Jeg prøvde en gang, men fingrene mine var for vonde. Og den klassiske nybegynnerkampen? Det blir lettere, jeg lover. Jeg håper det. Hvor lang tid tok det deg å lære? Det tok meg noen måneder å føle meg komfortabel. Det er oppmuntrende. Tok du leksjoner eller lærte du opp selv? Jeg tok kurs først, men så utforsket jeg på egen hånd. Det høres ut som en god balanse. Noen tips for en nybegynner? Start med enkle akkorder og øv regelmessig. Det kan jeg gjøre. Hva med sanger? Velg sanger du liker. Det gjør øvingen mye morsommere. Det er et godt råd. Jeg skal begynne med noe enkelt, som en klassiker. Twinkle, twinkle, Little Star er alltid et godt valg. Perfekt. Jeg kan imponere vennene mine med det. Absolutt. De vil bli overrasket over talentet ditt. Jeg gleder meg til å komme i gang. Hva er favorittsangen din å spille? Jeg elsker å spille, Wonderwall. Det får alltid alle til å synge med. Det er en fantastisk sang. Den må jeg lære meg neste gang. Du vil ikke angre. Musikk bringer folk sammen. Jeg gleder meg til denne reisen. Takk for oppmuntringen. Bare hyggelig. La oss ha en jam-session når du er klar. Jeg gleder meg. Musikk er virkelig et fantastisk eventyr. Leksjon 12. Nybegynnervennlige anbefalinger. Jeg har nettopp meldt meg på et treningskurs. Jeg gleder meg masse. Det er flott. Hvilket fag valgte du? Jeg valgte en yogatime. Jeg hørte at den er nybegynnervennlig. Utmerket valg. Yoga er fantastisk for fleksibilitet og avslapping. Jeg håper jeg ikke faller over ende under poseringene. Å falle er en del av moroa. Du kommer til å le deg løs på det. Det er sant. Jeg kunne trengt litt latter i livet mitt. Gi meg beskjed hvis du trenger noen anbefalinger til kurs for nybegynnere. Det ville jeg satt pris på. Hva annet foreslår du? Kanskje et dansekurs? Det er en morsom måte å holde seg aktiv på. Dans høres hyggelig ut. Jeg er ikke den beste danseren, da. Ingen fare. Alle er nybegynnere på et tidspunkt. Det er betryggende å høre. Hvilken stil vil du anbefale? Zumba er fantastisk. Det kombinerer dans og trening på en livlig måte. Jeg har hørt om Zumba. Det høres ut som en fest. Nettopp. Du vil ikke engang merke at du trener.
Jeg liker hvordan det høres ut. Hva med styrketrening? Start med lette vekter. Fokuser på form i stedet for å løfte tungt. Det gir mening. Jeg vil unngå skader. Smart tenkning. Sikkerhet er nøkkelen i enhver treningsrutine. Har du noen favorittøvelser for nybegynnere? Kroppsvektsøvelser som knebøy og armhevinger er gode starter. Jeg klarer dem. Jeg skal prøve dem. Fantastisk. Konsistens er det som betyr mest. Jeg skal huske på det. Takk for oppmuntringen. Bare hyggelig. Jeg gleder meg til å høre om fremgangen din. Jeg skal holde dere oppdatert, spesielt hvis jeg faller over yoga. Leksjon 13. Spise sunt. Jeg ser at du har masse frukt og grønnsaker her. Ja, jeg tror de er essensielle for et sunt kosthold. Absolutt. Har du noen tips til noen som ønsker å begynne å spise sunnere? Absolutt. For det første, ha alltid frukt synlig på kjøkkenet. Det er en god idé. Det gjør det mer fristende. Nettopp. Ute av syne betyr ofte ute av sinn. Hva med grønnsaker? De kan være mindre tiltalende for noen. Jeg foreslår å finne kreative måter å tilberede dem på. Hva så? Jeg trenger litt inspirasjon. Prøv å steke dem med olivenolje og krydder. Det forsterker smaken. Det hørtes deilig ut. Det har jeg lyst til å prøve. Du vil ikke angre. Bør man fokusere på spesifikke frukter eller grønnsaker? Sikt på variasjon. Ulike farger gir forskjellige næringsstoffer. Så, jo mer fargerik tallerken min, desto bedre. Nettopp. Det er som å spise en regnbue. Jeg elsker det bildet. Hva med snacks? Velg frukt eller nøtter i stedet for chips eller søtsaker. Det er et smart valg. Har du en sunn favorittsnack? Jeg liker epleskiver med mandelsmør. Det er både smakfullt og mettende. Det høres herlig ut. Jeg skal legge det til på listen min. Du vil bli positivt overrasket over hvor tilfredsstillende det er. Jeg må innrømme at jeg sliter med å spise nok grønnsaker. Du er ikke alene. Mange står overfor den utfordringen. Noen tips for å gjøre det mer hyggelige? Prøv å tilsette dem i smoothies eller supper. Det skjuler smaken samtidig som næringsstoffene bevares. Det var en smart løsning. Jeg skal definitivt prøve det. Husk at små endringer kan føre til store resultater. Jeg setter pris på veiledningen din. Jeg føler meg motivert til å starte denne reisen. Leksjon 14. Planlegging av den perfekte reisen. Det er bedre å avtale reise tidlig. Enig. La oss planlegge denne turen godt for å unngå kaos i siste liten.
Hva er det første vi bør organisere? Jeg tror vi bør bestille overnatting med en gang. Det er et smart trekk. Har du et bestemt sted i tankene? Jeg tenkte på det sjarmerende lille hotellet ved stranden. Det høres herlig ut. Jeg kan allerede forestille meg havutsikten. Ja, og lyden av bølger vil være så avslappende. Bør vi også vurdere transport? Absolutt. Vi må bestemme oss for om vi skal kjøre eller fly. Kjøring ville gitt oss mer fleksibilitet, men fly er raskere. Sant. Alt avhenger av hvor mye tid vi har. Hvis vi flyr, bør vi bestille billettene våre snart. Ja, flyprisene kan stige raskt etter hvert som datoen nærmer seg. Hva med aktiviteter? Bør vi lage en liste? Det er en flott idé. Jeg vil besøke det lokale museet og stranden. Jeg skulle gjerne prøvd litt vannsport mens vi er der. Jeg er med. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve padlebrett. Det høres gøy ut. Vi burde også sjekke om det finnes lokale arrangementer. Ja. Festivaler kan i turen være et unikt preg. Jeg skal se på timeplanen for arrangementene mens du ordner overnatting. Perfekt. Samarbeid gjør alt mer effektivt. Hva med måltider? Bør vi undersøke noen restauranter? Helt klart. Jeg vil prøve det lokale kjøkkenet. Jeg er allerede spent på all den deilige maten. Jeg også. La oss lage en liste over retter du må prøve. Da er det avgjort. En godt planlagt tur er garantert å bli uforglemmelig.